Hei og velkommen til en helt ny video, folkens. I dagens video så skal dere få være med meg en dag som trampolinepark er verdt. Altså, nå er klokka 09.40. Jeg skal være der om 5 minutter, så jeg har ganske dårlig tid. Men jeg bor veldig nærme. Men da skal jeg åpne trampolinparken, og jeg tenker dere skal få være med på dagen min som a worker on a trampoline park. Det første jeg må gjøre er jo selvfølgelig å skifte til the uniform. So let's do that. Åja, nei. Det er bare sparuniformen, og søren. Og der har vi Skyline. Vi har også en grønn t-skjorte, men jeg bestemmer meg i dag for å bare bruke det hettegenser, fordi jeg tror jeg har alle t-skjortene mine på vaske, egentlig. Men la oss stikke ned, fordi jeg har dårlig tid. Jeg holdt på å falle ned trappa. La oss dra ned på Skyline, brutter vi. Nå er jeg inne. Vanligvis er det helt mørkt, men det er jo en annen her som har skudd på lysene da, fordi selvfølgelig det kommer for meg, for jeg brukte jo for lang tid med å skifte uniform og greier. Ok, så her er bak kassa, og nå er det helt stengt, og så her har vi stengerutinene våre og åpningsrutinene våre, og sånn ser det ut i den her. Her kan du se mitt navn, og nå skal vi se her. Så det her er søndagen. Og det vi skal gjøre da er å telekasse, skru på skjermer, få på slushmaskinen, den er skrudd på. Så skal vi fylle med slush, og så fylle på sokker, og ja, og nå skal jeg sette ut et sånt der flagg som skal utenfor. Den her må skrues på, hvordan du gjør det er bare å vri. Holder den litt lenge, litt for lenge inne, fordi jeg skjønner jo ikke om det er. Så skru den seg på. Turn on. Pølsevann er på. Og her skal vi åpne gitteret. Her står noen paller med sånne små... Nei, og de var store trampoliner. Det er små. Ja. Og så skal vi sette ut det her flagget. Det blir gøy å sette ut. Oi. Skal vi se, det er en søndag i dag da. Så hele senteret er stengt. Men ikke Skyline. Oi. Det er alltid et problem å få den her ut. Hvordan skal det gå liksom? Oi. Da må vi dra den litt lenger bak. Tenke litt smart. Dra flagget litt lenger bak. Prøv å gå litt lenger fram. Og der har vi den, vet du. Så drar vi den ut, så setter vi den. Jeg føler meg som at jeg skal sette ned et flagg på månen, liksom. Så dette er slushmaskinen vår, og nå skal jeg fylle den på. Blå slush, blå bringebær. Du kan velge mellom de slushkoppene der, eller sånn vanlig kopp. Bare vent til det her blir slush. Det har blitt slush. Til det siste har vi fått inn noen nyheter. Noen som heter... Oi. Warmheads Cubes og Rainbow... Wow. Rainbow Nerds. Disse... Her har vi solgt mye av Rainbow Nerds. Nå er klokka sånn 11-ish. Det har vært ganske rolig frem til nå. Men nå begynner folk å komme her, så nå skal jeg skru på maskinen der. Det er jo å trykke på en knapp. Åh, det lager så mye lyd. Jeg liker ikke det. Men min oppgave her er å passe på sikkerheten til barna. Og sikre seler der oppe. Og så skal jeg skru på de der også. Og siden det ikke er noen her nå, så kan jeg egentlig bare hoppe litt rundt. Jeg har også ansvar for at soundboxen skal spille musikk. Jeg har blitt så fan av denne Michael Jackson Rock With You. Da er det noen barn der som ser på. Det er gøy.
Det skiltet skal tas ned nå, for da er det folk her. Man må også samle sånne klosser, og det er ofte veldig mange inni her, eller sånne små baller eller noe. Åh, det var veldig ryddig her, så noen har gjort jobben sin. Skliene. Oi, det skulle jeg det hjemme. Og det er jo viktig at jeg tester sikkerheten på skliene også, så la oss prøve. Ja, sikkert. Sikkert nok. Nå skal jeg teste sikkerheten på denne sklia her. Jeg har akkurat passet på to stykker, så jeg har stått her og sklidt med noen andre. Men la oss se da. I'm going down the slide. Sikkerheten er safe. Nå er det på tide å gå opp. Jeg må også samle disse Lego-klossene som ligger overalt her. De skal inn i det hjørnet der. Så ser jeg om det er noen is jeg kan fylle på her. Det er i hvert fall noe som er tomt, så skal jeg se om hva vi har på lager av is som jeg kan fylle opp. Det var Skyland-ballonger. Jeg må blåse opp en. Vi kan sikkert fylle på med noen flere av, beklager av lyden, men noen flere av disse isene her. Jeg husker ikke om jeg så om det var fullt eller ei. Men vi prøver å ta den med. Sandwich går det kjempe mye av, og det så jeg lå en del av her nede. Jeg tror kanskje det er en. Jeg føler meg litt som julenissen nå. Skal vi se hva vi har i baggen her. Dime. Og Big Deal, de selger vi mye av faktisk. Strawberry. Sandwich. Krem, posjonsfrukt og sitron. Dyreparkenis. Mr. Freeze. Dette er bare saft nå. Men det blir, det vil bli ikke saft. Det vil bli sånn her. Vi ser om jeg finner den da. Nå skal jeg vise dere hvordan du åpner en sånn her. Ok, så vanlige mennesker vil jo bare klippe av tuppen, men jeg har sett sånn hvor du knekker den i midten, så nå skal jeg prøve på det. It kind of worked. Bare at jeg har en mye mindre del her. Men gjør jobben sin! Det var meg, det var min feil. 100% min feil. Jeg tar det på min kappe. Nå har jeg bare en liten break, fordi man blir ganske sliten av å... Oi, det var bra lys vær der oppe, men for litt siden så sa jeg, eller vi krangler litt på jobben her, hvem som er flinkest til å lage de der one-shot-isene, og jeg bare, jeg er flinkest, og de bare, nei, og så, jeg kan gjøre de blinde, så sa de, ok, gjør de blinde da, og jeg mente det ikke. Og det gikk ikke så bra. Se på det lille klippet her, bare. Ja, du gjorde det lett i blinde, da ser du. Du skal gjøre det i blindene, sa du. Du burde jo vite hvem som er hvem av knappene da. Den går da, den går da, den går da! Altså, men de knappene er veldig nærmere hverandre, så jeg kunne jo ikke vite om hva som var startknappen og avknappen, altså. What's the difference, you know? Men den ble ganske bra for å være liksom i blindene. Jeg filmer med telefonen nå, men jeg skulle bare gå inn her, så skal jeg bare sjekke. Oi! Hvor er klossene? Noen som har puttet alle klossene oppi der, så nå må jeg bruke tid på å rydde alle klossene ned i her. Det var mye vondere enn det jeg trodde det skulle være. Det var kjempevondt. Dere kan sikkert ikke se, men altså den er fylt hele veien bort dit. Med klosser, som jeg må ta ut. Hva kaster de ned i sånn? Må jeg så bare, kan jeg skli? Jeg bare, ja, ja. Det er veldig mange som tror at man liksom, når man jobber på skalaen, så kan man bare hoppe. Og jo sånn, noe av det, du kan hoppe liksom noen ganger, men det er jo sånn jobb, så...
Det er noen ganger så står man gjerne i flere timer og bare setter på seler. Og det blir man ganske så lei av, skal jeg si det. Og nå har jeg allerede stått i et par timer nå bare og har liksom tatt og sikret folk. Men så det er noen ganger man må gjøre de jobbene også, vet du. Og der var det flere klosser på plass. Yes! Det er noen som har bygd den kuleste Lego-veggen ever. Og de kommer garantert, det folkens, de kommer garantert til å rive den ned. Ok, så det her er kassa på jobb, og sånn her ser den ut. Og så først må du skrive inn en kode som er min personlige kode, som jeg skal skrive inn nå. Når du har skrevet din kode, så ser du her, står det sokker, det står 1 time, 2 timer, 3 timer, eller hvis du har sånn klippekort, og sløsj, stor sløsj, varm drikke, altså kaffe og sånn, så si det at det kommer en kunde nå. Hei, jeg skulle gjerne hatt en time. Ok, da trykker jeg på 1 time, og trenger noen sokker. Ja, det trenger jeg. Jeg vil gjerne ha rosa og grønn, en av hver farge. Du på sokker, det var det. Da ble det 195. Og så er det kort. Når de skal ha sokker, så har vi liksom alle størrelser her. Vi har extra, extra large, som er størrelse 45 og over. Så har vi large størrelsen, som er 36-41. Og vi har de også i grønn. Og siden det var altså rosa og grønn vil jeg ha, så tar vi disse, en av hver. Akkurat nå bruker jeg bare rosa. Så bruker vi også disse lappene her til å skrive hvor lenge hun skal hoppe. Så nå er klokka 14.25, så da skriver jeg 15.25 siden det var 1 time. Og så klistrer man det bare på t-skjorta og genseren. Lurer du kanskje på hvordan vi klarer å holde trampolineparken ren? For det er jo ikke sånn at vi driver og vasker trampolinene hver dag, liksom. Da bruker vi den her. Jeg kaller det for Antibac Battery Indikator 2000. Den er sånn at hvis jeg starter den, nå skal jeg vise dere. Det kommer i hvert fall antibak som spruter forskjellig ut. Så det skal jeg gå litt over trampolineparken nå med den her, selv om jeg egentlig stenger rutiner. Men det er greit å gjøre det midt på dagen også. Så blar jeg håndtak og sånn, sånn det blir litt rent og hygienisk der, rett og slett. Gjør man sånn, trykker på start. Hæ? Nå tar jeg at det her er sånn antibak-maskin. Det er sånn antibak-maskin. Vet du hva antibak er? Ja. Ja, det. Til å få bakterien vekk, ja, det er helt riktig. Så da sprayer jeg den med den her, sånn at den blir ren. Spesielt fordi håndtaket her er greit å ta. Disse ballene må vaskes da. Tenk på alle som tar på de her, folkens. Ok, så det her er bare sånn, jeg er på vei ut fra Skyland nå. Trenger ikke å gjøre noe, så må jeg sjekke ut av appen, som er liksom den appen vi har sånn timer og sånn på. Jeg tenker å vise hva jeg har i veska mi, for den her ser ut som at det er plass til lite, men det har plass til veldig mye. Det her er sånne ting jeg alltid har med meg, fordi at det bare ligger alltid i veska. Første jeg finner her er en Brilleland synstest. Jeg tror egentlig ikke jeg skal vise den her, noe særlig. Jeg har min lille lommebok. Jeg har kvittering fra Fredrik og Lomise. Jeg har en kvittering fra normal, den kan vi kaste. Vi har en kvittering fra enda en ting fra Fredrik og Lovisa. Vippetang. Vi har den her. Vi har en parfyme. Alt er det her. Vi har et gavekort. Vi har, hva er det her for noe? En mascara. Og en øredobbe. Den. Og den putter jeg også oppi her. Det er altså så mye plass jeg får inn her. Oi, nå som jeg er ferdig så skal jeg sjekke ut, og da står det hvor lenge jeg har jobbet. Så, oi. Så trykker jeg på avslutt vakt.
Avslutt. Vakten er avsluttet. Da var vi ferdig. Ok, så folkens, det er dagen etter. Akkurat våkna, skal hjem på jobb. Men jeg må jo selvfølgelig avslutte denne videoen. Og dagens shoutout går til Madeleine fra Oslo Montessori-skolen. Som begynner i 6. trinn. Kjempehyggelig å ha deg her på kanalen min. Jeg skal nå er det 5 minutter til jeg skal på jobb. Så jeg må egentlig bare skynde meg på jobb. Men uansett, og så håper jeg virkelig jeg ser dere i min neste video. Ha det fint!